Sånn. Jeg tror på å stampe begge hendene. Sånn? Nei, det funker jo ikke. Å, Pedro. Min Pedro. Nå gjør den, nå gjør den. Litt mer. Oi, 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 oi. Er det godt? Pedro, du lukter vondt. Vi må vaske det. Han pisser på meg, tror jeg. Er det? Bare litt, da. Bare litt. Skikke. Å, det ligger på siden, og den gerne. Æsj, se på den ballen da. Hold på. Jeg mente håret da, pelsen. Æsj, det er en mann, du. Det lager griselid. Hold på trynet, så jeg venter, venter. Jeg kommer litt da. Pedro, da. Ja, Pedro, du, Pedro. Du er veldig søt. Du er en vild mann. Oi, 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 oi. Nå ble jeg litt... Æsj, ikke ha sex med meg! Jeg vil ikke ha sex med deg, din erkling!